Good morning, good morning! Det har skjedd veldig mye siden siste gang vi så hverandre. Jeg har prøvd å oppdatere det kameraet her, jeg håper at det funker litt bedre nå. Ja, se hva som står her. Vent da, jeg har hatt den her inne på badet i 4 uker nå, holdt jeg på å si. Altså, det er en greie da. Når vi har lansering på Kaja, så er det vilt. Altså, det er helt vilt hvor mye content som må ut. Jeg glemmer alltid det der. Det er helt sjukt hvor mye content vi spiller inn på kort tid. Fordi at det er jo sånn når man skal lære om produkter på nett, altså over nett, så må man ha masse, masse informasjon. Her har jeg nå satt fram det nye som kommer. Jeg vet ikke engang om vi har rekt å vise fram det her på Instagram. Nei, jeg tror vi begynner faktisk med tease i dag, eller sånn der vi begynner liksom å tease litt om hva som er vårt neste slipp. Men jeg har hele neste slippet her. Er dere klare? Herregud, det her er en så jævlig stor lansering som er så nøye gjennomtenkt. Altså, jeg fikk en melding i går fra Bianca. Den var dritlang om alt sånn der. De har brukt de beste kjemistene i Sverige, hudpleierne i Sverige, de beste ingrediensene. Her er vi allerede på sånn der, ok, når vi skyller produktet av ansiktet, når det går ned i vasken, hva skjer med det da? Her har man tatt liksom alle forholdsregler for at det ikke skal bli noe som helst feil. Og da tror jeg kanskje allerede at dere forstår hva vi snakker om. Ok, nå skal jeg vise dere. Let's introduce Kaja Skincare. Vi lanserer altså 12, you heard me, 12 forskjellige produkter i skincare-serien. Jeg har prøvd å satte de opp her sånn i hvem serie de liksom tilhører. For her har du serien, altså den som er sånn lysegrønn, som er for en oily til, altså en oljete til kombinert hud. Så, flopp, kommer vi over hit, og det her er for en normal hud. Som dere ser så er det 3 produkter i hver kategori. Det er en rens, det er en toner, og det er en dagkrem. Hvis vi flytter vårt bort her, så er den hvite serien for en tørr til sensitiv hud. Vi har også noen produkter, altså 3 produkter, som er i en kategori som er liksom sånn for all skin types. Det her er en sleeping mask. Du har en øyekrem med en helt nydelig applikator. Den her har jeg brukt en stund nå, for dere vet at jeg synes det er kjempevanskelig med øyekrem, jeg som er så tørr under øynene. Det her er en øyekrem som tilfører masse fuktighet. Den har også en sånn her applikator som dere ser, som kommer til å drenere og avkjøle området under øynene. Og så inneholder den litt koffein og masse fukt for å drenere og for å tilføre masse fuktighet. Sånn her er dritdigg. Og så kanskje det som jeg bruker mest av, som er en øye-makeup-fjerner. Den her er så god. Den er tofasa. Altså den tar bort også vannfast makeup. Skånsom, effektiv, perfekt. Det her lanseres jo 8. november, altså alle produktene. Og prisene synes jeg er utrolig fine. Altså det er 195, 295. Jeg kommer til å linke alt nede i infoboksen her, så kan dere klikke dere rett inn, så kan dere se før vi har lansert. Jeg har akkurat farget bryn og vipper, det har jeg gjort i dag. Det er alltid flere av dere som lurer på hvordan jeg gjør det. Jeg har vist det i en egen video, det har egentlig ikke forandret seg så veldig mye. Jeg har alt oppi denne her, den boksen her, brukte mamma når jeg var liten, så den har jeg liksom hatt helt siden jeg var. Når jeg var en baby, så husker jeg faktisk at hun dro fram denne her. Reflektosil, det her er vannstoff. Bruker den her i svart på vipper, og så bruker jeg den her i fargen Natural Brown til bryn. Og da blir bryna mine alltid liksom veldig mørke i starten, men det er bare et par vask. Jeg vasker jo ansiktet sikkert 4 ganger om dagen. Så det er bare noen vask, så er egentlig alt borte igjen. Men det vi faktisk skal i dag, altså det som er sjukt da, er jo at siden sist så har jeg faktisk kjøpt meg en ny bil. Og det her er så sjukt, dere vet jo hvor lenge jeg har leit etter bil. Jeg har leit etter bil i et år. Minst i et år har jeg kikket etter en ny bil, og jeg har fader ikke klart å bestemme meg. Dere vet at bil er veldig viktig for meg. Jeg lever i bilen, jeg bruker bilen ekstremt mye. Når jeg har dårlige dager, så sitter jeg i bilen. Jeg kjører meg en roadtrip hver fredag, så må jeg høre på New Music Friday. Bilen min og jeg er rett og slett bestevenner, og da er det viktig for meg at vi spiller på lag. Det er så viktig å velge riktig. Og når det kommer til sånne ting, da kan jeg faktisk bli litt ubesluttsom. Jeg lider aldri av beslutningsvegring. Aldri. Jeg er veldig besluttsom. Jeg tar ofte litt for kjappe beslutninger. Noen ganger beslutninger som kanskje ikke gagnet meg helt, fordi at det var min første tanke, og da er det det jeg handler på. Men akkurat når det kommer til de bilgreiene her, så har jeg vært veldig sånn. Og først så har jeg jo ønsket at huset skulle på en måte, at jeg skulle få et svar på huset, så jeg visste hva jeg hadde muligheten til. Men siden huset har tatt så lang tid, så har jeg vært sånn, vet du hva? Fuck it. Jeg skal leve life, og jeg skal kjøpe den bilen som jeg ønsket meg. Så jeg har tilpasset, customize, min drømmebil, som er bestilt altså til detalj, min drømmebil, drømmefarger. Ok, sett den videoen her på pause nå, og gjett hva slags farger jeg har valgt.
Jeg føler at det er liksom, det er en stil som passer meg og min personlighet 100%, og akkurat sånn som den er nå. Eller den er 99%, for det er en liten detalj jeg skal endre, men da må jeg reise til en sånn lakker, og så må jeg lakke det om. Så det skal jeg også gjøre. Ui! Ingen kommer til å forstå den gleden jeg har i meg når det kommer til det her, fordi at det er jeg som er spesielt interessert. Eller det er sikkert andre der ute også som er spesielt interessert i bil, men det her er jo en av mine altså store interesser i livet. Elsker bil, og det har det alltid vært, og det gjelder også hele familien min, så... Jeg tror kanskje at i den vloggen her så skal vi få hentet den nye bilen, for det er det jeg hørte sist. Altså, i går så hørte jeg at jeg kunne hente den på torsdag. I dag er det onsdag, så det er egentlig i morgen. Fy faen, altså det er så sjukt. Og den kjærlighetssorgen jeg har hatt når jeg har ryddet ut, se her. Jeg har ryddet ut livet mitt av bilen. Det var altså så mange ting. Ok, jeg skal prøve å forklare hva jeg hadde i bilen. Jeg hadde metalldetektor, fiskestenger, fotball, treningsklær, yttertøy, sminke, parfyme. Altså det der er mitt andre hjem. Bilen min har vært mitt andre hjem. Jeg knytter meg ekstremt til bilen min. Det er liksom meg og hun, hvis du skjønner. Når jeg føler på mest, det er når jeg sitter i bilen. Hvis jeg trenger å føle på noe, setter jeg meg i bilen, kjører til Neblundhavn, som er min favorittplass i hele verden. Da stikker jeg ut der, jeg puster, jeg hører på musikk, jeg hører på podcast. Det er ekstremt viktig for meg, og når jeg står og ser på han nå, jeg ser han mellom her. Jeg har ikke vasket hun engang, stakkars. Her står hun. Og hun aner ikke hva som skal skje. Og det gjør faktisk meg litt lei meg. At hun vet ikke. Jeg føler meg litt utro. Det er en vond følelse inni meg. For hun vet ikke, hun står der nå. Hun aner fred og ingen fare. Hjertet mitt. Men jeg tror og vet at jeg kommer til å bli like glad i hun nye. Hun nye er enda råere. Hun nye er sånn der, nå stepper vi opp shit her. Men det blir faktisk veldig deilig. Det er jo flere ting som spiller inn når man skal bytte bil. Det er jo selvfølgelig at bilen min er 4 år gammel. Den har 1 år igjen på garantien. Den har gått maks av det den kan gå hos en person før den må videre. Så sånn er det. Jeg håper at jeg får med det i den vloggen her, for jeg har veldig lyst til å vise dere. Ellers, i mitt hjem, så ser det ikke bra ut. Jeg lover at det her ikke bare skal bli en skravlete vlogg, men det er jo en stund siden vi så hverandre sist. Og jeg tar jo virkelig tak. Jeg har jo begynt hos psykologen. Jeg går hos han samme som jeg gikk hos før, fordi at jeg liker å forholde meg til en person. Jeg er ikke så veldig glad i å bytte mennesker og sånn. Hvis du først vet noe, så kan du like gjerne vite alt. Og jeg trives veldig godt hos han, og nå tar vi på en måte og snakker om ting før det brenner, noe som jeg synes er deilig. For nå kan vi på en måte jobbe på ting, så ikke vi kommer dit, at det blir helt sånn blød. Så jeg gjør det, og han har tipset meg om at jeg må ha minst 20 minutter, fordi at jeg har jo, jeg føler alle har det, men jeg klarer ikke alltid å skille følelser, så jeg reagerer ofte bare med angst, og da er det veldig bra å ha 20 minutter hver dag med litt puls. Altså man skal være i aktivitet i 20 minutter cirka, det skal hjelpe veldig. Noe han sier at det har en bedre effekt ofte enn både psykolog og piller eller hva enn du tar. Så jeg prøver rett og slett å ta vare på kroppen min om dagen, og trener, og spiser ordentlig, og jobber som han. Og det er jo det her som er greia, jeg prøver jo å finne en balanse så jeg kan jobbe like mye som jeg gjør, og også ha et normalt liv. At ikke det ene skal gå utover det andre. Så det er det som skjer om dagen, og da har jeg ikke tid til å rydde så mye som jeg har gjort før. Så det tenkte jeg skulle begynne på i dag. Jeg skal spille inn dritmye content på Kaja Skincare, som jeg rydder, som jeg gjør klart til at den nye bilen min skal komme. Der borte, jeg hadde en hål i går, så jeg bare slengt alle klærne opp i sofaen. Ikke bra. Men se hva jeg fikk tilsendt i går, fordi at jeg elsker jo det brandet her. Det her som heter Inuiki. Inuiki. Disse vinterskoene. De her har jeg ønsket meg veldig mange år. Altså, det her blir jo i stedet for Uggs. Og jeg liker de her godt, for de har en ordentlig såle i gummi. De er myke, varme og gode. Og så synes jeg det er kult med den her. Ja, at de ikke er så høye også da, som de Uggsa jeg har i dag. Så jeg er super fornøyd med det. Tenker nå at jeg skal ta et lite ride her. Begynne å rydde vekk alt det her. Rydde bort alt som jeg har her. Jeg har masse papp og ting jeg må kvitte meg med. Og alt det som lå i bilen. Jeg har også vasket klær, så jeg har ganske mye her. Jeg må ta meg opp. Så tar vi det litt derfra, men det er deilig å endelig vlogge igjen. Herregud, jeg kan aldri stoppe med det her, tror jeg. Det er så mange ganger jeg liksom vurderer å slutte med vlogs, eller altså slutte med YouTube og bare drive alt på Instagram. Men hver gang jeg kommer tilbake, så er jeg sånn der... Nei! Det er jo her min kreativitet ligger. Det er inni dette lille kamera min kreativitet egentlig kommer fra. So it's good to be back. Jeg jobber også på å boke hele 2022, og her trenger jeg sikkert også litt hjelp fra dere, men fy faen, der er det mange kule ting, altså. Det er ting som skjer nå som jeg kanskje aldri engang hadde
tort å drømme om. Eller jeg har jo tort å drømme om det. Men ting som jeg på en måte har tenkt at ikke kommer til å skje, som nå kommer til å skje. Og dere skal fader meg være med på den reisen her, altså, for hvis ikke jeg har dere, hva gjør jeg det for da? Let's clean this place up. Det her er sånne ting som kan demotivere meg veldig da. Jeg vet ikke om dere klarer å se det. Jeg vet ikke om dere kan se hvor mye hår som ligger i den her jakka, og det er sånn, bare den her har vært ned om gulvet en bitteliten periode, så ser jeg liksom fysisk hvor alt håret mitt er. Og det skal jeg være helt ærlig å si har vært liksom kjipt. Kjipt at hver gang jeg drar fram Dyson støvsugeren på en måte, så er det hele dritten full av hår, for det er ikke helt normalt. Så det å bli liksom mint på det hele tida, i klær, eller i børsten, eller i dusjen, det kjenner jeg at jeg får litt sånn kverningsfølelse av det. Og det er så teit også, for hår er på en måte, det gror ut igjen når den perioden her blir ferdig. Altså, jeg tror man har liksom en sånn maksgrense, eller? Det her er så sjukt. Nå er det jo sånn at alle disse håra inneholder en hårsekk. Noe som også er litt kjipt. Da faller det jo liksom fra røttene. Men mamma er jo på saken hus, og hun sjekker meg støtt og stadig, og ser om det er noen hull og sånt nå oppi her. Og det er det ikke, så det er rett og slett bare stress som det der kommer av, tror jeg, vi har konkludert med. Og så har jeg jo sluttet på p-piller og prøver å gjøre den reisen der. Ja, jeg trenger ikke å snakke om det, jeg har snakket om det 1000 ganger før. Men akkurat det der kan gi meg litt sånn pustebesvær, rett og slett. Gjør dere forresten sånn her? Jeg organiserer jo også vaskemaskinen min. Altså jeg har alltid liksom kopper der, de der, de må stå der. Glass her. Og kanskje det viktigste spørsmålet, organiserer dere kniver, gafler og skjeer i hver sin sånn beholder? Det må jo alle gjøre. Jeg skjønner jo ikke de som ikke gjør det. Jeg må jo på en måte kunne bare ta hele hånda mi opp og putte det rett ned i skuffen på sin plass. Hvis ikke du gjør det, så tenker jeg, å herregud, du er gæren. Det er jo så mye enklere. Det tar jo ikke lang tid å putte det i riktig hull. Det tar lengre tid å prøve å finne kniven og gaffelen, og så den, og så liksom rydde det ut sånn. Det var det. Takk for meg. Disse skal også vaskes. Ser også på farmen i år, altså Rob, syke, syke mann. Han der er ganske festlig, for han er ganske kjekk egentlig, og så bare har han en sånn... Han høres ut som hun der i Kongsvik. Du vet den der Kongsvik, er det Kongsvik ungdomsskole eller noe sånt nå? Høres ut som den ene karakteren der når han prater, det er veldig gøy. Men, sett på farmen nå, speed cleaner, the rest here. Tidenes største jakke, by the way. Den her er fra Gina Trikot. Se så svær den er! Det er helt sjukt, og den er så lang. Jeg tenkte liksom jeg skulle kjøpe den her som var litt sånn oversized, men den var oversized fra før, for å si sånn. Kostene er vasket, altså jeg holder på her, og jeg har akkurat skrivet ut nå. Dere skal få slippe meg bare se meg her hjemme i huset, altså. Men
Grunnen til at jeg heller ikke sminker meg, det fordi at jeg skal trene med Anniken rundt klokka 6, og da skal vi ha en helkroppsøkt, så jeg tror faktisk det blir en sminkefri dag i dag. Og i morgen, altså i morgen er min fucking business tomorrow. Fordi at for det første, ja, nå fikk jeg bekreftet også at jeg skal hente bilen klokka 10. Så klokka 10.00 så skal jeg stå klar, da skal jeg matche hele bilen. Etter det så skal jeg faktisk til advokat. For jeg har skaffet meg nå en advokat som jeg kan gå gjennom ting med. Som, altså det her er ting som jeg har gjort alene nå da, i 1,5 år eller noe sånt nå. Alle kontrakter, alt som blir gjort, det liksom jeg som går gjennom, godkjenner, bla bla bla. Det kan gå alle veier, kan jeg fortelle dere. For det å få med seg alle punkter i en kontrakt som står på engelsk som er 11 sider, er ikke alltid så lett. Og det er sånn at hodet mitt, liksom, det er da jeg begynner å få sånn der, ok, nå er det too much, nå sitter jeg med 15 sånne kontrakter, og jeg er livredd for at jeg har gått glipp av noe, og det er litt de tingene der som jeg prøver nå å delegere til andre som er litt bedre enn meg. Så jeg sitter her nå med kanskje den kuleste kontrakten noen gang, og den skal jeg gå gjennom i morgen. Så derfor skal jeg se ut som et takras i dag. Nå skal jeg faktisk ned og lage mat. Jeg har en kontrakt til, den skal jeg selvfølgelig ikke få noen til å gå gjennom. Men jeg har en kontrakt til her som er på bilen, som jeg nettopp skrev på. Og til dere som har fulgt med på kanalen en stund, vet jo kanskje at jeg elsker å spise det her før. Jeg er tilbake igjen på det nå. Det er et perfekt mellommåltid. Jeg er sånn som spiser hele tiden. Jeg spiser hele dagen forskjellige ting. Det kan være små ting, det er store ting. Men jeg er veldig, veldig avhengig av å ha mat hele tiden. For når jeg er sulten, så er jeg et rasshøl. Eller ikke et rasshøl kanskje, men jeg klarer ikke å tenke klart. Så jeg har fått beskjed om å spise mye nøtter. Så da gjør jeg det. Det er også på grunn av håret. En halv avokado. Fordeler den her på 2 knekkebrød. Da smasher jeg den. Ja, det her var en liten avokado, men det er den eneste jeg har igjen. Sånn. Her kan du selvfølgelig tilføre, eller fjerne, eller legge til hva du vil. Dette var noe jeg fant på den gangen som jeg var obsessed med Joe's Club. Vi har ikke Joe & The Juice i Telemark. Så jeg husker jeg tenkte sånn, hvordan kan jeg lage det her hjemme? Og det her er den beste varianten, synes jeg. Tomatoes. Røkt kalkunfilet. Pesto. Så pesto. Herregud, jeg har jo nesten ingenting på butikken. Tomater. Åh, den kniven her er faktisk skremt. Be careful now, be careful. Ding, ding. Ikke sant? Symmetri er veldig viktig for meg også. Så må jeg ta 1,5. To sånne. Og så er vi der vi skal være, vet du. Jeg elsker det her nå, altså jeg er helt obsesst. Nå spiser jeg det her hver eneste dag. Ellers nå så skal jeg bare gå gjennom de her kontraktene og spise, og så dra på trening i dag. Og jeg vet ikke om det er så veldig mye mer jeg skal gjøre. Jeg skal selvfølgelig rydde ferdig her. Så jeg tror jeg skal avslutte den dagen her i dag. I morgen kan jeg snakke litt mer om skincare. Altså hvis dere vil vite mer om skincare, gå inn på Instagram. Som ved hver lansering så spammer jeg dere der. Så gå inn der, men jeg kan ta og snakke litt mer om det her i morgen. Bilen i morgen, advokaten i morgen. Nå skjer det ting dere, endelig. Så skjer det ting. Nå begynner ting å forandres, det er det her jeg har ventet på. Nå er det bare det der dritthuset igjen. She's putting all of her cards down on the table, knowing there's no way that she'll be able to win this one. But she's somebody else in the making. First she just gotta stop all the faking, and she'll be there. But she's wondering if it's gonna finish this forever. Wondering if it's gonna finish this whenever she leaves her safe space. She leaves her safe space. Boom!
Nå er jeg klar for dagen. Jeg har stelt meg, jeg har gjort meg klar, jeg har pakket, jeg har gjort alt klart til at vi skal reise og hente den nye bilen. Og Peppa, altså det er lenge siden jeg har så mye sommerfugler i magen med alt som skal skje i dag, og det er helt nydelig altså. Det er ikke mye som har trigget mine følelser det siste året egentlig. Det her gjør det. Så jeg har litt sånn praktiske ting å fikse før det, fordi at jeg må jo pakke ned ladere og alt sånt til den gamle bilen. Så jeg stikker ut og gjør det. Og så ses vi ute på bilbutikken, tenker jeg. Faen, jeg glemte å lukke den døra der borte. Litt øyeblikk. Herregud, se på det her. Jeg vet jeg viser det her nesten hver eneste gang jeg vlogger, men se. Når sola kommer opp her, så er det så fint, for det er alltid ganske mye sånn tåke utover. Ja, nå skal vi fortsette å si ha det til bilen min. Det verste er at jeg nesten ikke har sagt noen. Jeg tror ikke jeg har sagt noen at jeg kjøpte meg en ny bil. Broren min vet. Det er helt sjukt. Det er ingen som vet, så jeg kommer til å kjøre rundt i dag og bare vise alle og bare, ey! Dette blir siste gang vi ser meg i beige interiør. Siste gang dere står her, dere står nå, og det... Det er en epoke. En epoke er nå forbi. Vi fortsetter. Did I disappoint you? Oh. I'll let you down. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Been the one for me. I belong to you. Ok, nå skal jeg gi bort hele livet mitt til deg, da. Ja, fantastisk. Så skal jeg ha et nytt og bedre liv. Ok, greit, jeg skriver under. Nydelig. Ok, sånn. Ja, veldig bra. Jeg gleder meg. Da er det gjort. Da er det gjort. Ok, si noe da. Jeg plutselig lever ikke jeg i en rolle her. Nei. Si noe nå da. Ok. Ok, er du klar, Aline? Ja. Kjør. 1, 2, 3. Oh! Yes, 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 yes! Jeg vet, det er så sykt å si, det er så materialistisk, men det er så jævlig gøy! Jeg er seriøst, jeg kommer til å begynne å grine. Se på den her! Nå har jeg hentet den, nå har jeg kjørt den. Jeg har satt frem av snuppe nummer 1. Men tror du ikke vi kan bli like glad i hun her? Ei, ei, ei! Og jeg må finne nye steder å sette dere. Jeg setter dere her så lenge. Altså, jeg orker ikke hvor forelsket jeg er i den her. Jeg kikket på den her bilen første gang i mars. Gjorde ingenting med det da. Og nå har jeg endelig kjøpt black on black on black on black on black on black. Så dere de felgene? Altså 21 tommer sorte felger. Jeg bare... Altså nå føler jeg at jeg har finnet meg selv. Jeg vet det er så sykt å si, men... Det her er liksom første pengene jeg noen gang har brukt da, for å si det sånn, bortsett fra huset mitt, men det er liksom 6 år siden. Det her er første gangen jeg faktisk har brukt penger på noe som er litt sånn unødvendig gøy. Og for meg er det her en sånn barnslig drøm. Herregud, det første jeg skal gjøre nå er å kjøre ut til pappa og broren min og bare, ey! Tenk nå hvor mye jeg kan roadtrippe. Jeg ble til og med glad for den her. Jeg fikk en kopp! Jeg bare, fy faen, nå skal jeg drikke kaffe, tenkte jeg. Og så fikk jeg en blomst og en champagne. Let's go! Se, der oppe kom pappa. Pappa, de driver jo båtfirma, vet dere, så de har liksom hele den plassen her da. Normar båt. Pappa og broren min som eier det her sammen. Det verste er at jeg nesten er litt usikker på om pappa kommer til å bli litt sur på meg. Sånn der, hva faen er det du driver med? Men jeg satser på at han ikke gjør det. Ja, blir du sur før jeg kjøper bil? Ja. Skal du bli sur? Kul jo! Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Jeg kjørte en sånn i Sverige her for 2 dager siden. Ja. Da blåste vi 270 km på
Men det var lov, eller? Det var lov. Ja. Du er her enda, si. Ja. Det er det eneste her, at de her har jeg lyst til å lakke rød. Ja, de der kalipperne. Det er mange som har de... Jo, jeg synes det har vært. Nei, enn så lenge så er de... Ja, eller sånn neongrønn. Nå har jeg liksom vært hos bestefar, jeg har vært hos pappa og broren min, jeg har vært hos alle sammen og bare, herregud, hva er det jeg har gjort? Og jeg kødder ikke, i går, når jeg satt og styret med det her og liksom skulle finne ut av alt jeg skulle fikse og sånt nå, så dreit jeg nesten på meg, altså, sånn på ekte. Herregud, jeg får så panikk når jeg skal liksom, når jeg gjør ting som det her. Men det føles veldig riktig! Takk for meg. Nå skal jeg spise grøt. Jeg har kommet hjem igjen, og jeg ser jo at denne videoen her blir sykt lang. Vi har bare kommet til klokka to på denne dagen her. Jeg har masse igjen av dagen hvor jeg må jobbe masse. Men jeg slenger med kampanjevideoen til Kaja her nå, så kan dere se. Da ser dere jo det at vi har kombinert fet hud, normal hud, sensitiv tørr hud og all skin types. Og dere kan selvfølgelig si fra til meg hvis dere har lyst på mer informasjon om produktene, men gå inn på Instagram, for det der spemmer vi. Altså der har jeg laget liksom hvordan tekstur alle har, så dere kan se teksturen på ting. Konsistenser, min hudpleierutine, altså alt kommer til å ligge der. Og hvis dere vil ha mer in-depth video her på YouTube, så si ifra til meg. Kaja Skin kommer i hvert fall til å lansere 9. november klokka 08.00 på Kaja Cosmetics. Jeg tror jeg sa 8. november forrige gang. Det var feil. Jeg mente 9. klokka 8. Tusen hjertelig takk for at du så på. Hvis du likte videoen, så gi en tommel opp. Hvis du hater videoen, bare ikke gjør noen ting. Hvis du absolutt har lyst til å ikke like videoen, så gjør du det da. Men samme det. Takk for at du så på. Vi snakkes. Jeg skal ut og kjøre. Herregud, tror du det bare skal stå der nede, eller? Nei. Vi snakkes. Hei.